Hei folkens, og velkommen til runde 2 av drafthjulet. I dag så har vi med oss en ny gjest. Fabe. Har du lyst til å introdusere deg selv nærmere? Ja, jeg er Fabian, eller Fabe på YouTube. Yes. Og det er bare å, etter at dere selvfølgelig har sett denne videoen her, hvis dere ikke har sett Fabe sin, så gå over og sjekke han, finne ut hvem som vinner. Selvfølgelig abonner på han og de andre kanalene. Så ja, da skal vi jo starte opp her da, med å spinne hjulet vårt. Og som alltid så har vi da de tre faste tingene på hjulet, og spesielt for denne runden så har vi da, Fabio kan jo få si det. Ja, vi har at man ikke kan velge den høyeste rate av spilleren man får opp. Det stemmer. Så da er vi vel egentlig bare klar. Er du klar for at vi skal spinne hjulet vårt nå? Ja, jeg er klar, jeg. Får bare håpe at jeg ikke får maks 7 special cards den gangen her. Og på hjulet vårt så får vi, ja, dagens utfordring, som er at jeg ikke kan velge den høyeste rate av spilleren. Yes. Sånn, da får vi opp formasjonene her. Skal vi ha fritt, eller skal du si tall her? Kan vel for så vidt ha formasjon fritt. Ja, men da kjører vi fritt. Typisk så får jeg jo ingen formasjoner som jeg liker i gangen her heller, men jeg skal i hvert fall ikke gå i fella og ta samme formasjoner som sist, så jeg tar 3-4-3 flat. Så da får jeg opp den første seleksjonen her, og hvordan nummer får jeg ikke lov til å ta? Jeg vil si at du ikke får lov til å ta spiller nummer 4. Nummer 4 er da Sergio Busquets. Og jeg fikk da Hero Messi, som jeg ikke kan ta, men jeg kommer da til å ta 88 rate av Bale. Yes, da går vi til spissen. Og der får jeg ikke ta. Spiller nummer 1. Nummer 1 er da Edinson Cavani, man of the match. Den høyeste rate er Higuain, han får jeg ikke lov til å ta, så da tar jeg, ja, Karim Benzema. Neste. Ja, spiller nummer 5. Nummer 5 er Team of the Season Nani. Her fikk jeg jo da Ronaldo, men han er høyest rated, så han har jeg ikke lov til å ta. Men jeg fikk da Neymar, som jeg kommer til å ta. Du får ikke lov til å ta spiller nummer 5 igjen. Nummer 5 er da Tariq Elionossi. Ja, det var egentlig bare elendige spillere her, så jeg bare tar De Paul, en argentinsk 86 rated non-rare. Ja. Ja, det var ikke det beste, men vi kjører på videre. Ja, spiller nummer 2. Nummer 2 er Oxlade-Chamberlain. Her var det jo bare normal cards. Sissoko, høyest rated. Men da tar jeg bare Bangura. Han er jo faktisk fra BBV, så det passer fint. Ja. Yes, neste. Får ikke lov til å velge spiller nummer 2. No, nei! Åh, det var da Timotevic Modric. Men jeg fikk Iniesta da, 88, så jeg tar han. Lampard var høyest rate da. Spiller nummer 5. Nummer 5 er da teamet Week Matuidi. Jeg får ikke lov til å ta Kroos, han er 87 rate da, som høyeste. Så da tror jeg egentlig vi bare tar Vidal. Yes, da går vi til første midtstopper. Da får du ikke lov til å bruke spiller nummer 3. Nummer 3 er da Granqvist, teamet i season. Dessverre for meg så var da Pepe da, som jeg ikke kan velge. Den var utrolig kjip, men da tror jeg vi bare tar normal kardet til Sokratis. Spiller nummer 4. Nummer 4, Leandro Castan, normal kard. Jeg får ikke lov til å ta Godin, men da tar vi da Piqué. Får ikke lov til å bruke spiller nummer 1. Nummer 1 er Jonathan Ta, en Timothy Season-kortet hans. Ja, hva skal vi ta her da? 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 Det var ikke så mye som hjalp meg sånn når det kommer til kjemi. Jeg tror vi bare tar Skertl da. Er vi på keeperen? Da vil jeg da si at du ikke får lov til å velge keeper nummer 4. Nummer 4, Jack Butland. Men her har vi da høyest rated som er Petr Cech. Mens her da Timothy Season, Oblak og Keylor Navas som jeg kan velge. Ja, jeg tror vi tar Keylor Navas. Yes, da går vi til da reservene. Spiller nummer 3. Nummer 3 er da Montoya. Ja, det var ikke den beste her da. Slimani, Timothy Season får jeg ikke lov til å velge, så jeg tror vi bare tar normal cardet til Malta.
Yes. Spiller nummer 5. Nummer 5 er da Cristiano Ronaldo, men han hadde ikke fått lov til å velge uansett, så siden han er høyest rate da. Jeg tror vi bare tar Marco Reus da. Uff. Ja, vi gjør det. Så går vi videre til neste mann. Hvem tar du der? Fikk lov til å bruke første spilleren. Ja, det var Timothy Gjell Ronaldo. Men jeg har ikke fått lov til å velge han heller, så da tror jeg vi tar i Timothy Season Benyat. Yes. Da går vi videre til neste mann. Da vil jeg si at du ikke får lov til å bruke spiller nummer 3. Nummer 3 er da Gary Cahill, og jeg fikk Dani Alves, Timothy Gjell, men han er jo høyest rate, så jeg får jo ikke velge han. Så da tror jeg bare vi tar 87 rate av Lacazette. Ja, han er ganske god han da. Ja, han er bra spiller han. Yes, neste, hvem tar du nå? Spiller nummer 4. Nummer 4 er da Fernando Llorente. Man of the match. Vi tar Tremolinas, kanskje? Ja, jeg tror vi tar han. Yes, neste. Spiller nummer 1. Nummer 1 er Timothy Season Mario Gomez. Jeg tror vi tar Koke. Spiller nummer 5. Nummer 5 er da en sølvspiller, Mojo. Og alle var 74 rate bortsett fra Gabriel, som er 73, så da tar han. Så går vi videre til neste mann. Spiller nummer 1. Nummer 1 er da Diarra, og høyest rate er da Pedro. Jeg tror vi bare tar William da. Da var det 4 spillere igjen en sånn. Hvem tar du her nå? Siden du har 4 spillere igjen, så tar jeg spiller nummer 4. Det er da International Man of the Match Shaqiri. Nå kunne jeg faktisk hatt veldig bruk for spilleren på nummer 3 her. Som er Konoplyanka, han er 84 rated, samme som da Gundogan. Kan jeg da velge en av de spillere, siden begge er høyest rated? Oi. Ja, det vil jeg si. Ok. Du synes det er greit? Ja, må jo være litt hyggelig. Ja, tusen takk, da takker jeg for din. Yes, da er det 3 spillere igjen. Ja, da vil jeg si at ikke du får lov til å bruke spiller nummer 2. Vi kan ikke velge Kocheli, så jeg tror vi tar da Timothy Season ta. Nest siste spiller, hvem velger du nå? Nå velger jeg nummer 5. Nummer 5 er da din høyeste rate av Timothy Season Maxwell. De andre var jo, for å si det mildt, shit. Nei, vi tar serien nå. Så, siste spiller som da er keeperen, hvem velger du? Spiller nummer 4. Nummer 4 er en løye av meksikansk Timothy Week-spiller. Ja, hvem skal vi... Jeg tror vi bare tar høyest rate av Joe Hart, da. Yes, så for øyeblikket så ligger jeg på 85 rating, 86 kjemi. Opp til 94 kjemi, 85 rating. Så jeg tror jeg kommer meg innenfor kategorien der vi får... Eller kanskje ikke. Ja, vi har i hvert fall en manager som vi kan velge først, før jeg begynner å rote rundt med laget. Velger vi manager fritt? Ja, bare gjør det. Ja, da blir det likt for begge. Har vel egentlig bare én manager som hjelper meg, så vidt jeg vet. Ja, det er vel den franske manageren her. Ja, men da kommer jeg meg opp på 1,81 akkurat der. Uff, det er akkurat din for det. Det er akkurat innenfor, og da er jeg ganske godt fornøyd, for at neste kategori blir ganske mye vanskeligere, og jeg er jo ikke i nærheten, så da er jeg ganske godt fornøyd med det. Ja. Så ja, da var jeg ferdig med draften min her, kom jeg akkurat opp på 3 poeng, så skal jeg fortsette med kampene, og vi skal kjøre draften til da Fabbe. Så da sier jeg foreløpig ha det til Fabbe for denne gangen. Ha det bra. Så da var vi endelig tilbake en dag senere, men vi er klart til å spille kampene våre. Men før vi setter i gang kampen, den første kampen våre, så vil jeg gjøre en ting, og det er å sette inn på da ta for Sokratis. De er akkurat samme rate, men Jonathan Ta er da et ikke day one card.
Fordi at vi har da den chemistry glitchen som jeg ikke skal gå inn på, som gjør da at normale kort som Sokratis vil da bli dårligere enn statsen når de har lav chem, mens da Jonathan Ta, som er ikke day one card, vil da spille akkurat like godt som kortet tilsier. Så da tror jeg vi er klar for å gå inn. Vi må i hvert fall gjøre det bedre enn forrige gang. Vi må i hvert fall få plukket opp hvert fall en seier. Jeg tenker i hvert fall to, men vi får bare vente og se. Så første motstander i denne turneringen har 90 vurdering, 94 kjemi, et rimelig godt BV-lag. Så et tøft lag å spille mot i første kamp, men vi skal plukke med oss en seier. Benzema spiller en Nobel, come on! Come on, Sweaten! Åh, vi rekker den akkurat ikke! Come on, spill! Benzema! Nei, det var offside! Dammit! Ah, endelig får vi ballen i mål, men så er det offside. Åh, nydelig, Navas. Nydelig. Kom an, Benzema, skyt da! Kom an, spill gjennom Neymar der nå. Nå. Nå skal den sitte. Åh! Det er nesten noe stepp i eget mål, ass. Ok, vi prøver oss på en lang bort dit. Til Bale, skyt da! Åh, den går like utenfor din! Ok, greit, 50-50 minutter, vi må gjøre noe bytte her. Benzema funker ikke så veldig godt, så vi setter på Lacazette. Og så tar vi av Benyat og setter inn på Koke. Og så setter vi på Willian for Bangura. Da tror jeg vi er done. Come on, Bale igjennom. Come on, sett inn her da. Yes, der sitter den! 1-0, det er så fortjent! Det er så fortjent, og nå skal vi gå videre fra den første kampen her, oss. Skal ikke slippe inn noe mål. Å nei, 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 nei! Kødler! Come on, come on, come on! Det er åpent, og det er ikke offside, og da er det 1-2. Jeg driter i at jeg var sweaty mål. Å, come on, vi skal ikke bli rygget i første kampen nå, oss. Det skal ikke være mulig. Yes! Yes, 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 vi er videre fra første runde. Åh, føles så bra, så det er 1 poeng ekstra. I kontoen er foreløpig på 4 poeng. Og vi er klar for andre runde, og her er laget vi kommer opp imot. Et faktisk bra hybrid. Nå har jeg faktisk 100 kjemi, 87 rating. Et ok lag, men vi skal videre fra andre runde også. Oh my god. Come on. Come on, Neymar. Come on. Come on, come on, sett inn returen. Yes, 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 1-0. Det føres første sjanse, men vi skårer på han, og han var heldig med returen, men det står 1-0. Ok, Bale gjennom her, Piqué er ikke så rask. Men Navas gjør en bra redning. Bli kvitt inn her nå. Ok, Navas plukker inn, bra. Come on da. Come on, oh my god, Navas, takk for den redningen der, oss. Nice, come on, takk lenge, vet du. Offside. Må jo være offside. Ikke offside. Oh my god. Den må ha vært marginal, oss. Come on, ut til Bale. Inn til Benzema. Smekk den her i morgen, da. Stolpen. Oh, Bale satt inn returen. Oi, oi, oi. Pass på Modric nå. Hallo, gå i press på han, da. Keylor Navas. Når jeg suger forsvar, så er det bra at vi har han i morgen, i hvert fall. Ok, så vi har kommet til det 69. minutt. Jeg må gjøre noe bytta for å få sikre den seieren her. Jeg satt inn på Vidal for Benyat. Hvis vi får noen kontringer, så trenger vi fart på topp. Så vi satt inn på Lacazette igjen. Og så satt jeg inn på Koke for Iniesta. Greit. Come on, Bale! Come on, Bale! Åh, det er en god mulighet. Det første store mulighet i andre gang. Det har skjedd utrolig lite. Come on, Vidal! Skyt! Åh, det er en god mulighet. Vi trenger seriøst et mål, ellers må vi holde virkelig tett bakover. Yes! Yes, yes, yes! Vi er videre til tredje runde, og enda et nytt poeng i denne runden. 5 poeng. Keylor Navas, banens beste. Det er vel fortjent. Han sto fantastisk. Det var ingen andre på laget som utmerket seg veldig, men Keylor Navas spilte veldig bra. Og i semifinalen så blir vi matchet opp mot det laget her. 89 vurdering, 94 kjemi, et decent, altså det er fullt BVA, et ganske godt lag. Come on. Altså,
springer vi jo i veia for hverandre. Det er jo topp. Wow, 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 wow. Wow, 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 chill nå, chill nå, chill nå, chill nå. Hva skjer? Spill, spill, spill. Come on, Benjat. Come on, Benjat. Oh my god. Det er en god sjanse, og den der må vi score på. Litte. Come on. Nei, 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 det kan ikke. Oi, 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 det er en utrolig stor sjanse. Det skal ikke være mulig å miste ballen her. Nei, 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 der står det 1-0. Damn it! Rett før pause! Jeg tror vi må gjøre noe bytte her i pausen hos. Benzema funker ikke egentlig i noen av kampene, så vi setter inn på Lacazette, og så setter vi inn på Koke for Benyat, og så setter vi inn på William for Bangura. Come on, Bale! Come on! Lacazette! Nei! Come on! Come on! Come on! Come on! Yes! Yes! Vi fikk inn utligninga! 1-1! Med Neymar ser det ut som utrolig heldig mål, men vi har fått utligna. Ja, wow. Kødde du, 90. minutt, så skårer han det målet der. Ja, altså det er fortjent at den vinner, men det der er faen meg så bullshit mål å slippe inn i den 90. minutt. Ballen spredt overalt, og så kommer det et saksespark fra Benzema. Vi har en siste mulighet. Hvis ikke han blæser av ganske snart. Ja, så blæser han med en gang, selvfølgelig! Åh, wow! Så vi sitter med 5 poeng etter at vi vant 2 kamper, fikk da 3 poeng for draften. Så må vi håpe at vi kan få noe bra i pakkene her. Ikke de beste pakkene, men altså, vi kommer jo ikke så veldig langt, så vi kan jo ikke forvente å få de beste pakkene heller. Men vi kjører i gang. Please, gi oss en OK spiller her. Ok, her får vi da Joao Moutinho, som er 83-rated. Nå skal jeg bare kjappe meg og finne fram hvor mange poeng det gir. Det gir faktisk 3 poeng, så det er faktisk en veldig bra spiller å få. Så da har vi den siste pakken. Vi må få 86 eller høyere for å få mer poeng. Og vi får da Perin, 81-rated, så det gir oss ikke noe flere poeng. Så da var vi ferdig med runde 2 av draft-hjulet i min duell da mot Fabbe. Og vi endte da opp med, bare ta oppsummer, draftnummeret fikk vi 1-81-rated, så det betyr 3 poeng der. Så vant vi 2 kamper som gir 2 nye poeng, da er vi oppe på 5 poeng. Og så fikk vi da en 83-rated spillere som gir oss 3 poeng. Det vil si at vi da får 8 poeng til sammen. Og da må dere da gå på Fabbe sin video for å se hvor mange poeng han fikk. Så finner dere ut hvem av oss som vant. Selvfølgelig, linkene til alle de andre kanalene ligger ned i beskrivelsen. Så sjekk dem ut, abonner, og ja, rett og slett. Så, jeg er fornøyd med runde 2. 8 poeng er mye bedre enn jeg fikk i forrige runde, da vi fikk bare 3 poeng. Så, meget godt fornøyd. Hvis du likte videoen her, sleng en like, abonner for å få med flere videoer fra meg, så snakkes vi igjen senere. Ha en fin av videre. Ha det bra.